Ay. Kadir. Ay. Ay. Ser det noe som blinker der? Var det spennende? Ja. Ja. Hei. Så flink å gå. Ja. Hva du gjør? Er det min skap? Hva du gjør? Hva du gjør? Hva vil du på å gå? Så flink. Så flink. Så flink du er å gå. Ja. Hæ? Du kan jo. Ja, snart trenger du ikke holde deg i veggen en gang. Hei. Kom. Kom. Kom til pappa. Kom. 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 Ja, så flink du var. Var så flink. Altså den, altså må du stå. Her. Kom, ja, se. Kom. Her, en god idé. Ja. Så flink.